Finnmark er Norges nordligste og største fylke. Det er mer enn 20 ganger så stor som Vestfold, men har færrest innbyggere av alle fylkene. Landskapet veksler fra en åpen kyst til store innlandsvidder. Finnmark med Nordkapp ligger like langt mot nord som nordspissen av Alaska. Takket være Golfstrømmen er det ikke like kaldt i Finnmark som andre steder på samme breddegrad. Men vinterstid hører Finnmarkskysten til de mest stormfulle strøk i hele Europa. Fruholmen fyr vest for Nordkapp har 250 dager med knurring eller storm i år. Men i kveld er her dørgende stilt. Vi ligger nå mellom Knivskjellodden og Nordkapps mektige og karakteristiske fjellformasjon. Og de første fiskene er allerede halt opp. Se torsken, en feit og fin og norsken, en norsken, en norsken. Torsken kommer nå, den kan verden ei bestå. Det finnes ei en eneste fisk som er bedre enn torsken faktisk. Det da sant og visst. Sant og visst. Torsken fosser inn. Og feit og fin. På bankene legger vi bi, så kaster vi garnene i, og etterpå fester vi. Og torsken må være en ekte norsken. Ei torsken, men norsken. Og får du en på kroken, så må du holde koken. Ja, koken. Torsken er vår venn. Rører hjertet selv hos sterke menn. Vi håver den inn uten stopp, så spretter vi bukene opp. Alt er nå torr. Heisann og hår. For torsken, ja torsken, den ligner ei på frosken. Og frosken gjør torsken, den kommer inn fra havet, og havner i din mave, ja mave. Torsken kommer nå, den kan verden ei bestå. Stopp, det er snart fiskesuppe til oss. Ja, er det? Ja, du har fått tre du nå. Musikken vi nå hører er fra Griegs kjente Amol-konsert, Sats 3.
Leifo Vansnes solist sammen med Bergen Filharmoniske Orkester. Flott.